Aker Regnskapsservice AS er et regnskapskontor beliggende sentralt på Straume. Vi jobber med alt fra bokføring til selvangivelser og arbeider for kvalitet i alt vi gjør. Som kunde hos oss vil du alltid få en fleksibel og hyggelig kontaktperson, da vi legger sterk på personlig service og tilgjengelighet. Det er ofte lønnsomt å overlate regnskapet til fagfolk, og som kunde hos Aki er du sikret meget konkurransedyktige priser. Besøk vår hjemmeside i dag.